Ja, hei, hei. Gratulerer med 100-årsjubileet til Skeid. Min store, hva skal man si, klubb i hjertet når jeg var ung gutt, og jeg er Torså-gutt da. Og jeg husker spesielt en episode som liksom, ja, det var en episode, var det jo ikke, men det var liksom helten min, det var jo Kjell Kaspersen, jeg hadde lyst til å bli keeper. Og han var liksom den stiligste fotballspilleren i Norge på den tida på 60-tallet, vet du, fordi han var jo så innmari stilig, pen var han, vet du, svært, sånn flott, og alltid sort, og han var sånn som... Til og med på den tiden så var det masse damer som kom på treninga for å se Kjell Kaspersen i aksjon, og han hadde alltid på seg sånn sort silke stilig, og han redda så pent. Det skulle ikke bare reddes, banen skulle se veldig vakkert ut også. Så det var min helt, og jeg husker at jeg fikk billetter til cupfinalen i 1965, da var jeg 9 år gammel. Men det ble 1-1 første, også, det var ikke noen sånne straffesparkkonkurranser, så det ble liksom, det måtte utsettes. En kamp til, og jeg husker jeg og mutteren liksom, vi dro på nytt, jeg kunne ikke vente på å komme neste kamp, og vi endelig kom dit da, så ble det 2-2, så ble det en tredje omkamp, og da vant heldigvis Skeid 2-1. Jeg tror det var han Kai Sjøberg, eller noe, han likte jeg også godt, for han var så flink på huet, høyt oppe og nikket inn, som satt inn 2-1-målet da, og vi var liksom helt i 100 da. Kjell Kaspersen løp forbi oss, vi ropte på han, husker jeg, da var jeg 9 år gammel, og... Jeg ville bli keeper, men jeg var så liten av vekst når jeg gikk på Sagnes skole, så jeg ble liksom aldri den helt store keeperen, men det var en annen på skolen som ble da, Per Egil Nygaard, han gikk 2 klasser over meg på Sagnes skole, så vi alltid kikket på han, hvor god han var på treninga, han bodde oppe i Rollparken like ved der jeg bodde, så vi så på han, og han redda liksom, Per Egil Nygaard var nye helt, men han var høy, jeg var kort, så jeg ble liksom ikke noe skikkelig keeperhelt ut av meg da, men keeperen er på Skeid, de har stått mitt hjerte nær. Alle mine sportsremedier har jeg alltid kjøpt på Torså Sport da, hos Laurens folka som liksom ble kalt, han ble kalt Herr Skeid, husker jeg. En stilig distinguert mann som alltid hilste så pent på meg. Så alt ishockeyutstyr, alt fotballstyr, kjøpt på Torså Sport. Gratulerer med dagen, Skeid. Dere er best.